Sitt ned. Velkommen til et bedre liv. Et bedre liv med Jesus. Vi skal i kveld være med på et stort åpningsmøte som er starten på kanskje en av de største aksjoner som er foretatt i Jesu navn i dette landet, nemlig Norges kampanjen «Et bedre liv». Og vi har grunn til å gå ut og tale om et bedre liv, for det har vi opplevd. Og bak meg her står det mennesker, den ene efter den andre, som kan vitne om et bedre liv. Vi skal kjøre 18.000 kilometer. Vi skal ha 1.000 forskjellige samvær.
Vi skal inn med 50 forskjellige kjøretøyer til forskjellige tider, med 30 forskjellige senter, med radio og med TV. Og vi skal være der, og vi skal forkynne, og vi skal vitne om et bedre liv. Og det livet, det er Jesus Kristus. Velkommen spesielt her til dette store åpningsmøtet til Haldens ordfører, Karsten Dybevik. Velkommen til deg, og velkommen til Haldens sosialsjef, Øystein Li, som sitter bak der. Vil dere reise dere, så skal vi gi dere en håndklapp. Velkommen! Vi er veldig glad for å ha disse to representantene fra kommunen i Halden til stede med oss her i kveld. Og vi skal også be tre andre om å reise seg, som har vært sentralt med i kampanjeledelsen. Det er Reidar Thommessen, det er Frank Søgaard, det er Daniel Karlsen. Vil dere reise dere, skal vi gi dere en velkomstkall. Og ikke minst, det største av alt, ja, det er jo Jesus. Men tett på der, så er det noe som heter Sentermusikken, med Jostein. Amen. Som synger så velsignet for oss i kveld, som vi allerede har hørt. Når dette er sagt, så vil jeg ønske Daniel Karlsen frem hit til et innledningsord før vi ber for dette møtet. Veldig fint å være her. Veldig godt og trygt å være i Østfold. Vi skal lese bare noen vers fra Markus evangelium, andre kapittel. Og noen dager deretter gikk han atter inn i Kapernaum, og det spurtes at han var hjemme. Og mange samlet seg, så de ikke lenger fikk rom, ikke engang ved døren, og han talte ordet til dem. Og de kom til han med en verkbrudden, som ble båret av 4 menn. Og da de ikke kunne komme fram til han for folketrengselen, tok de taket av der hvor han var, og brøt hull og firte ned sengen som den verkbrudden lå på. Og da Jesus så deres tro, sa han til den verkbrudne, «Sønn, dine synder er deg forlatt.» Dette er jo et felles løft, denne aksjonen som vi hørte skal startes i gang her. Det er en som skal gå over hele landet, på kryss og tvers, og vi gleder oss til at vi får lov å være med. Det er et voldsomt krafttiltak, det er et felles løft. Og sånn var det også ut fra denne teksten her. Der var det 4 stykken som syns og synd på denne. De var kanskje på vei til dette møtet. Jesus hadde kommet hjem, og det var liksom prat i hele byen der, at det nå var det noe stort som skulle skje. Det er borte i gata der, borte i huset der og sånn da. Og de var med kanskje i møtet. De var også på køen og fløy til det møtet og skulle se og oppleve noe selv. Men så tenkte de på kameraten vår, han som ligger der borte, skulle nok ha vært her han nå. Han var helt ødelagt. Og så snudde de og begynte å få plass tilbake igjen. Og så gikk de mot strømmen. Det er noen ganger vi må kanskje gå imot strømmen for å få hjelpe folk. Både i Norge og andre land. Og nå har vi jo sosialsjefen fra Halden med oss. Han kjenner vi, han er vi trygg på. Hadde alle vært sånn bortover, så hadde det vært veldig mye hjelp å få fra det apparatet også. Må vi kanskje gå imot strømmen litt? Men så hadde de så tro på det at hvis han kom fram til Jesus, da skulle det bli løsning. Mamma hjemme, hun hadde en sånn tro på dette. Hvis Ludvig kom til Jesus, så ville det bli løsning. Send noen i hans vei, sa hun. Jesus, send noen i hans vei. Så kom hun og sa at, vet du hva som har skjedd? Ludvig og Lise har blitt frelst. Ja, det var godt, sa jeg, for de trengte det, for de var så fæle.
Men jeg som ikke hadde rekke steik eller Coca-Cola, jeg behøvde ikke det, jeg synes jeg, vet du. Men så gikk det en stund, så måtte jeg bli frelst, jo da. Da var det Ludvig og Lise og noen telt som hadde begynt å bært. Så ble vi frelst hele, alle søskene mine, alle hele slekta våre som ble frelst. Dette er veien, mine kjære venner. Det er et felles løft. Som sagt, gleden av å ha representanter fra den kommune som dette senter er plassert i, nemlig Halden. Og i det byvåpnet står det Gud med oss. Det skulle være riktig. Og da vil jeg ønske frem hit Haldens ordfører Karsten Dybevik vil gi oss en hilsen. Vær så god. Tusen takk for det. Kjære venner, det er en glede for meg å få lov til å komme tilbake hit. Jeg var her under åpningen av dette Guds hus for litt over et år siden, og det har skjedd mye her oppe siden det. Man har jo også fått denne idrettssalen her borte, som jeg vet man kommer til å bruke veldig flittig, og vi er veldig imponert fra kommunen over det arbeidet som gjøres her oppe for de menneskene som kanskje ikke har vært så heldige. Og jeg har merket meg at det som samler oss er livets harde virkelighet. Vi hadde gjerne sett at alle hadde fått del i det gode liv. Men vi som er samlet her i dag, vi vet noe annet. Derfor er det også at det her og nå startes en aksjon som skal gå over hele landet med start og innkomst på Østerbo i Halden kommune. Og Arnulf Øvle han sa det, men jeg kan si deg, livet er forandring. Det folk som lever er et folk på vandring. Og dere tar Øverlands ord på alvor og ser på livet som noe som kan forandres til det bedre. Og det imponerer oss i kommunen og i lokalsamfunnet i Halden. Evangeliesenterets aksjon, den består av levende mennesker som for Øverland sier «Det folk som lever er et folk på vandring». Arne Garborg skrev i et brev i 1871 «Å leve er å arbeide og kjempe, og nyte er å dø. Det står virkelig respekt av det arbeid som utføres her oppe, og da ikke minst den aksjonen som nå startes opp. Det er dessverre alt for mange i dag som forventer at så mange andre skal gjøre det meste, og så skal de selv sitte og ta imot og nyte. Garborg forteller oss at selve livet ligger i arbeidet og i kampen. Dere har som motto for aksjonen et bedre liv. Livet gjør ikke seg selv. Ofte må det både arbeid og kamp til for at resultater skal oppnås.
Som kommune er vi engasjert av det aksjonen Et bedre liv har som hovedtema, og vi kjemper den samme kampen, kanskje på noe ulike arenaer, mot rusmisbruk, for forebyggende arbeide, rehabilitering og ettervern. Og som ordfører i Halden, så ønsker jeg dere særlig til lykke med de møter dere har lagt opp, til med det politiske liv i de mange kommunene som dere skal besøke. Så jeg håper dere får en vellykket aksjon, og jeg vil få lov til å gi en liten gave fra kommunen i den forbindelse. Liten gave, og også en blomst. For på Østerbo så har det vist seg at her blomstrer folk, og her blomstrer samfunnet. Så jeg vil få lov til å gratulere arbeidet, og ønske lykke til. Ja, da skal vi også få høre sosialsjef Øystein Li, som vi har gleden av å ha her på Østerbo ved flere anledninger. Ja, det er en glede å være til stede under åpningen av denne store aksjonen som nå settes i gang. Og i fortsettelsen av det som ordfører Dybvik sa, så vil jeg også nevne noe som Ronald Fangen en gang har sagt, at det er ikke til å forstå hvor stort livet kan være. Og i skriften så er det Paulus som har skrevet det slik, at la oss gjøre det gode og ikke bli trette. Og det er dette som denne aksjonen, det er dette som arbeidet i evangeliesenterbevegelsen står for, det er arbeidet for det gode i samfunnet. Og derfor så er også aksjonen kalt Et bedre liv. Og det er noen som sier det sånn at så lenge det er liv, er det håp. Det som da dere i evangeliesenterbevegelsen fremfor noe peker hen imot, det er at det er enda håp for oss alle, også for de som kanskje har kommet ut på skråplanet og fått det ikke helt til i livet. Ordspråket sier det slik, sannelig det er en framtid for deg, og ditt håp er ikke forbi. Så det er med dette budskap, med dette ordspråk som er også i tråd med det ordføreren har sagt, vil ønske dere under denne store aksjonen lykke til, både i selve avviklingen av aksjonen, og ordføreren han ønsker dere lykke til i alle de møter som dere skal ha med det politiske miljøet rundt forbi i hele Norges land, og jeg vil da benytte anledningen til å ønske dere lykke til i det store arbeidet og i alle de møter som dere også skal ha med den administrative del av Kommune-Norge. Og vi har et håp om at nettopp denne aksjonen skal peke videre og frem imot det som Paulus sa som sitt personlige vitnesbyrd, at for meg er livet Kristus. Det er det gode liv, så der er et bedre liv i vente. Lykke til, alle og enhver. Oh,
jeg spent. Fordi vi skal foreta noe her, som skal nemlig bli, må jeg være forsiktig, en helt spesiell åpning av starten på kampanjen «Et bedre liv». Amen. Kornbann, det er høst. Vi skal høste. Og dette røde bannet, det er jo den røde tråd, Jesu Kristi blod, forsoningsverk, som frelser en der synder. Så nå skal vi gjøre noe spesielt her i kveld, skjønner du. Og mens vi gjør det, så skal hele forsamlingen reise seg, og Lise og Ludvig og Haldens ordfører, Karsten Dybevig, skal komme frem til meg. Og så skal vi klippe over denne silkesnor. En dag så brister jo den for oss alle. Og da er det rett hjem til himmelen. Men dette skal bli en offisiell åpning. Så hvis Lise kommer og tar den ene siden her borte, og holder i det kornbannet, og Ludvig holder i det kornbannet, så har jeg en utmerket saks til ordføreren av Halden kommune. Halleluja! Og nå ber jeg dere om å være ganske så stille da Haldens ordfører skal erklære denne kampanjen for startet. Så jeg ber om at dere er i ro og ber om Herrens velsignelse i stillhet mens vi foretar oss dette. Vær så god. Da erklærer jeg Norgeskampanjen «Et bedre liv» for offisielt åpnet. Amen. Nå skal vi få lytte til et vitnesbyrd. Yngvar, du kommer her og gir vitnesbyrd. Gud velsigne deg. Jeg har en fortid som alkoholiker og kriminell. Og så for 10-12 år siden så fikk jeg lov sammen med kona å komme inn på evangeliesenteret. Og der fikk jeg oppleve å få et bedre liv. Fikk oppleve at Jesus han flyttet inn i mitt hjerte, og han ga meg et helt nytt liv. Dette livet det fikk jeg lov til å ta med meg ut når jeg reiste ut fra senteret, og vi bosatte oss på Vestlandet, og vi opplevde det at Jesus han var med oss, han holdt det som han hadde lovt oss, og vi fikk oppleve at Gud var god. Vi fikk igjen Gud som vi hadde i fosterhjem, og vi fikk oppleve det at Guds kjærlighet, den var over våre liv.
Kona mi, hun fikk ondt av kreft, og vi opplevde at Gud kom også der og helbredet henne. Så Gud ga oss et nytt liv. Og etter hvert så kjente jeg at Gud har begynt å kalle meg i mitt hjerte, og begynt å kalle meg til å skulle ut og forkynne evangeliet. Og jeg fikk lov til å gå inn i den tjenesten, og i 7 år så reiste jeg rundt på Vestlandet som evangelist, og fikk lov å oppleve at Gud var med også der. Og ofte så var det en person som jeg tok fram i møten, og det var Peter. Og ofte så lurte jeg på Peter, hvordan i alle dager, Peter, kunne du finne på å falle, du som hadde vandret så lenge med Jesus? Du som hadde sett hva Jesus gjorde? Du som opplevde at Jesus vekket opp døde, han renset spedalsk, han drev ut demoner, han ga de blinde syn, og de døve hørte. Og ofte så lurte på Peter, hvordan kunne du falle da du sto og bannet på at ikke du kjente Jesus? Men en dag så forstod jeg hvorfor Peter falt, og det var når jeg sto i den samme situasjonen. Jeg opplevde det at også jeg måtte gå den veien som Peter gikk. Jeg måtte gå inn i et fall og i et nederlag. Men i nederlagets mørke og i den dype dynn som jeg lå i der, så opplevde jeg at jeg hadde en far i himmelen som allikevel ikke hadde forkastet meg. Jeg hadde en far som elsket meg, en far som brydde seg om meg. Så selv om det gikk galt, så kjente jeg at han er med, og at han vil føre meg tilbake igjen. Og så fikk jeg lov å oppleve det med kona, at vi kom tilbake igjen til evangeliesenteret. Vet du noe? Det var som den bortkomne sønn som vendte hjem. Jeg fikk lov å komme hjem til far igjen, og fikk lov å oppleve den tryggheten, den omsorgen og den friheten som jeg har på evangeliesenteret. Så nå kjenner vi det, at det gamle det er forganget, og at det er nye ting på gang. Gud, han begynner å gjøre ting i vårt ekteskap i liv igjen. Gud er god, og han rører ved våre barn. Peter var offer for en situasjon. Og derfor er det mange, tror jeg, både forkynnere og andre som har stått i tjeneste for Jesus, de har opplevd at de er offer for en situasjon. Peters fall, det var ikke noe planlagt fall. Peter hadde planlagt å gå i fengsel og død med Jesus. Men så opplevde han det stikk motsatte, at han ble offer for en situasjon. En situasjon som ikke han hadde vært ute for før. Han hadde aldri sett at Jesus var blitt arrestert. Jesus hadde vært blitt slått og spyttet på, og at Jesus gikk der som et slaktet lam. Det hadde Peter aldri opplevd. Derfor var han offer for en situasjon. Men selv midt i fallet til Peter, så var Jesus der allikevel. Og så kikket han bort på Peter når Peter stod og gråt, og så var det et blikk med kjærlighet. Et blikk med kjærlighet. Og så sier han, Peter, når du omvender deg igjen, da skal du styrke dine brødre. Tenk på det, du som har vært i tjeneste for Jesus. Du som det har gått i stykker for. Du som har opplevd den samme situasjonen. Gud har bruk for deg da. Gud trenger deg da. Kom tilbake til farshuset. La han igjen få lov å berøre deg. La han igjen få lov å rense deg. La han få lov å fylle deg med den hellige ånds kraft og ild. Så skal du være med og styrke dine brødre. For vi trenger i dag, vi trenger alle sammen, at vi kommer inn for nådens trone. Både dere som har falt dypt, og du som kanskje ikke har falt så dypt. Så trenger vi alle inn for nådens trone igjen. Og så trenger vi å bli renset og bli fylt på ny. Vet du noe? Vi skal innta landet. Vi skal innta landet, og da trenger vi dere som sitter og ser på TV nå, dere som føler fordømmelsen i hjertet. Jesus Kristus, han venter på deg. Hos Kristus er det ikke noe fordømmelse, men han ønsker at du skal styrke dine brødre. I Jesu navn. Amen.